Øving 2. Oppgave 6. Du jobber for AS Norske Skjell sin avdeling i Kristiansund. Du jobber i et team som har ansvaret for å finne nye felt for utvinning av olje. I den sammenheng skal dere vurdere to reservoarer. Anta at dere har funnet ut at følgende gjeld for reservoarer. Sannsynligheten for å finne olje i reservoar 1 er 0,6. Sannsynligheten for å finne olje i reservoar 2 er 0,7. Sannsynligheten for å finne olje i begge reservoarene er 0,45. Ut fra disse opplysningene kan det være hensiktsmessig å definere følgende begivenheter. O1 er begivenheten å finne olje i reservoar 1. O2 er begivenheten å finne olje i reservoar 2. Oppgave A. Bruk informasjonen oppgitt i oppgaven til å formulere de tre opplysningene angående sannsynligheter matematisk. Oppgave A. Matematisk formulering. Matematisk formulering. Sannsynligheten for å finne olje i reservoar 1 er 0,6. P av O1 er 0,6. Sannsynligheten for å finne olje i reservoar 2 er P av O2 er lik 0,7. Og sannsynligheten for å finne olje i begge reservoarene er 0,45. Altså finne olje i 1 og finne olje i 2 er lik 0,45. To strek under svaret. B. Bruk sannsynligheten for å finne... Hva er sannsynligheten for at man finner olje i minst ett av reservoarene? Altså, vi skal finne... Skal finne sannsynligheten for i minst ett, som er, ifølge fotnoten, det er viktig å bruke dem... Vi skal finne sannsynligheten for olje i reservoar 1 eller olje i reservoar 2. Altså O1 eller O2. Så det vi skal finne her er altså eller sannsynligheten som oppgaven spør om. Og her ser vi også at det er og sannsynligheten som er oppgitt i oppgaven. Og da vet vi det at den setningen som gir sammenhengen mellom og eller, det er den generelle addisjonssetningen. Og den generelle addisjonssetningen, den er gitt ved følgende formel. Så da må vi bruke den i vårt tilfelle. Og vi får P av O1 eller O2 er samme som P av O1 pluss P av O2 minus ekstraleddet, og altså minus og sannsynligheten, som er P av O1 og O2 er lik. Og da har vi at denne her er jo 0,6. 0,6 pluss P av O2 er 0,7. 0,7 minus og sannsynligheten som er 0,45. 0,45. Satt vi inn det i kalkis og får 0,85. To strek bak og to strek foran. Oppgave C. Hva er sannsynligheten for at man ikke finner olje i noen av reservoarene? Bruk komplementsetninga.
Og ser vi også at det en fotnote her som sier at vi skal finne følgende. Altså, skal finne sannsynligheten for at det er olje i 1 eller olje i 2 knot. Det den vi skal finne. Så dette her, det betyr at vi skal finne sannsynligheten for at man ikke finner olje i noen av reservoarene. Og vi skal altså bruke komplementsetninga, står det. Komplementsetning. Og når vi da ser hva den er gitt ved på, i formelen vår, i formelsamlinga, og den oversikten vi har, så ser vi at komplementsetninga er gitt ved det her. Og i vårt tilfelle så blir vår A, det blir hele det som står inni argumentet til sannsynligheten. Slik at A-en i vårt tilfelle, det er altså hele O1 eller O2. Og da blir det her P av O1 eller O2 not. Lik 1 minus den samme versjonen uten strek over, altså uten not over. Så med O1 eller O2 er lik. Og den eller-sannsynligheten der, den fant vi jo i oppgave A. For det var jo gitt ved den sannsynligheten der, eller-sannsynligheten, altså 0,85. Så denne her er 0,85. Så da blir denne her 1 minus 0,85. Og vi får 0,15. To strek bak og to strek foran. Så da ser vi at sannsynligheten for at vi ikke finner olje i noen av reservoarene, den er 0,15. Det. Finn samme sannsynligheten som i oppgave C, men bruk den ene tvillingssetningen i denne omgang. Og da ser vi at det er en fotnote her som er 10, som sier at vi skal finne, la oss skrive det først, skal finne. Altså, vi skal finne samme som i stad, altså vi skal finne denne. Så blir det O1 eller olje i 2, not, altså at det er hverken olje i den ene eller det andre. Og det at det ikke er olje i noen av dem, det betyr jo at vi kan skrive det som står i tipset her, nemlig at dette betyr. Og da ser vi bruke tipset eksplisitt, nemlig at det at det verker det olje i 2, 1 eller 2, det er det samme som at det ikke er olje i 1, og ikke olje i 2. Og her vil jeg at vi skal legge merke til et par ting, at her er det eller, og her er det og. Så med andre ord at det er hverken i den ene eller den andre, er det samme som at det ikke er i 1 og ikke i 2. Det er akkurat samme utsagnet. Det er samme tingen. Og hvis vi da ser hva vi kan bruke av tvillingssetninga, så ser vi at vi har not på begge to. Og her ser vi at vi har en ene tvillingssetninga, så ser vi at vi har not på begge to, og legg merke til en ting. Det er og på den ene, og eller på den andre. Da gir tvillingssetninga at P av O1
eller O2 not, som altså lik det her. La oss skrive opp det. O not 1 og O2 not lik. 1 minus eller sannsynligheten. 1 minus P av O1 eller O2. Men denne sannsynligheten her, eller sannsynligheten, den kjenner vi jo fra før, for den var jo gitt i oppgave A igjen. Så ser vi at den eller sannsynligheten her, den var jo også gitt ved 0,85. Altså som før, minus 0,85, som totalt sett blir 0,15. To strek bak, og to strek foran. Og da ser vi at selvfølgelig dette og dette svaret gir samme svar. Samme svar, sånn som det må, selvfølgelig. Oppgave E. Hva er sannsynligheten for å finne olje kun i reservoar 1? Og da har vi en fotnote i 11. Og la oss se på den 11. Det vil si vi skal finne det, følgende sannsynlighet. Skal finne olje kun i eneren. Kun i olje i 1, altså P av olje 1 og olje 2 not. Så dette her er altså sannsynligheten for å finne olje i 1, men samtidig ikke i 2. Så det er denne vi skal finne, og det er det som står i fotnoten her, at det er den vi skal finne. Så det vi nå kan gjøre er å tenke oss litt om hva vi kan vite og hva vi skal finne. Ok, det er denne vi skal finne, og vi vet en del og sannsynligheter og eller sannsynligheter fra tidligere oppgaver. Og hvis vi da går og ser på tabellen vår og ser hva vi kan bruke da som kandidater, så ser vi for eksempel på total sannsynlighet. Der har vi skrevet mix i kommentarfeltet. Og med den mix-kommentaren der, som vi nevnte i forelesninga 12. februar, som ligger på HIMOLDX, så da henspilte vi på det faktum at begivenheten her har en... Den ene er ikke bar på, og den andre er bar på. Altså den andre er not, og den andre er ikke not. Så det var den mixen vi henspilte på. Og den der er liksom på en måte umiksa, mens den er miksa. Og det er akkurat den miksa versjonen oppgaven spør etter. Så derfor er nok total sannsynlighet en god kandidat til å brukes her. Fordi at denne er bare en vanlig og sannsynlighet, og den kjenner vi jo. Og vi har også den ubetinga sannsynligheten her, som vi også kjenner. Det var oppgitt i oppgaven. Så la oss bruke total sannsynlighet. Total sannsynlighet. Som sier at P av O1 er lik P av O1 og O2 not pluss P av O1 og O2. Og det er altså denne vi skal finne. Skal finne. Så la oss løse den alene. Og sette den for seg selv, så vi kan putte den ut det uttrykket her. Det kan vi sette på andre siden, og da må vi huske på et minustegn. Og så da får vi den alene, og får P av O1 og O2 not
er lik P av O1 minus, og så får vi ta den på andre siden P av O1 og O2 er lik P av O1, den kjenner vi jo fra oppgave A. Den er jo lik 0,6. 0,6 minus og sannsynligheten mellom 1 og 2. Og den er jo 0,45. 0,45. Og så setter vi inn det i kalkulatoren og får 0,15. F. Hva er sannsynligheten for at man kun finner olje i reservoar 1, eller kun finner olje i reservoar 2? Dette her er en litt vanskelig oppgave, og derfor så er det også naturlig at vi har en fotnote. Og fotnoten den starter der og sier at det vi skal finne, er altså sannsynligheten av at vi kun har olje i 1 eller kun i 2. Altså at vi finner olje i 1 og man ikke i 2, eller den omvendte situasjonen, at vi ikke finner olje i 1 og olje i 2. Så det er denne eller sannsynligheten vi skal finne her. Så dette her er altså en eller sannsynlighet mellom to andre sammensatte begivenheter. Så vi skal finne en eller sannsynlighet, og vi vet en del og sannsynligheter. Og derfor så er det naturlig, og faktisk også i denne sammenheng, å se på setningen som sier sammenhengen mellom og eller, nemlig den generelle addisjonssetningen. Men her ser vi, i dette tilfellet, så ser vi at A-begivenheten er hele den tingen her. Dette tilsvarer vår A, mens hele dette uttrykket tilsvarer vår B. Så uttrykket blir litt mer komplisert, men det er fortsatt samme setninger vi bruker, nemlig den generelle addisjonssetningen. Så la oss da skrive opp generelle addisjonssetninger som i dette tilfellet sier at vi har P av O1 og O2 not eller O1 not og O2, og den er lik sannsynligheten av A, altså P av A da, eller P av den sammensatte, som er olje i 1 og ikke olje i 2, pluss den omvendte situasjonen, ikke olje i 1 og olje i 2, minus det ekstra leddet, som i dette tilfellet blir olje i 1 og olje, ikke olje i 2, eller og olje i, ikke olje i 1 og olje i 2.
Men som det står av tipset, og så vi snart skal innsjø, så står det her I tipset at dette leddet her, som dette, lik null. Og det kan vi innsjå ved et Venn-diagram ganske snart. Slik at vi bare setter dette leddet her, lik null. Så da blir det borte. Og det skal vi snart erkjenne overfor oss selv ved å tegne et Venn-diagram. Og la oss da bare foreløpig bruke det faktum. Og da står vi igjen bare med disse to sannsynlighetene. Og da får vi. Så skriver vi her oppgave F. Fortsatt. Og da ser vi at det her, P av olje I 1 og olje I 2 knot, eller olje I 1 knot og olje I 2, det lik. P av den olje 1 og olje 2 knot, pluss P av olje 1 og olje 2. På den måten. Så nå spørsmålet, hvordan løser vi dette her? Og den her ikke så veldig enkel, men disse sannsynlighetene her kan vi igjen nå bruke total sannsynlighet på. Så hvis vi da ser på tabellen vår, så ser vi det at total sannsynlighet, den sier noe om setning som gir sammenheng mellom det vi kaller miksa begivenheter. Og det nettopp det som gjelder her nå, at dette en miksa. Slik at når vi da løser med den her alene, setter den over på andre siden, så altså den miksa sannsynligheten lik den betinget sannsynligheten minus og sannsynligheten. Så ifølge total sannsynlighet, så den her, det det samme som P av olje I 1 minus og sannsynligheten, som altså P av olje I 1 og olje I 2. Denne her kan vi bruke nøyaktig, vi kan skrive total her. Denne her kan vi bruke nøyaktig samme tilnærmelse og metodikk på. For om noten står der, eller om det står der, det spiller ikke noen rolle. Det faktisk den samme setningen uansett. Slik at I mix-sammenheng, om noten står den ene plassen eller den andre plassen, det betyr ingenting. Slik at igjen så bruker vi setningen om total sannsynlighet som sier da at det her det samme som P av olje I 2 minus den tilhørende og sannsynligheten. Lik. Og da ser vi at vi har denne P av olje 1 og pluss den der pluss P av olje 2 og dette uttrykket det samme. Altså det minus 2 ganger og sannsynligheten for olje 1 og 2. Og da ser vi her at denne sannsynligheten her nå, den kjenner vi jo fra før. Den var jo den sannsynligheten vi gjorde I oppgave A, som 0,6. Den lik 0,6. Denne sannsynligheten 0,7. Minus 2 ganger og sannsynligheten, så var 0,45. 0,45. Den lik
så satte vi det inn i en kalkulator og får 0,4. To strek bak og to strek foran. Med andre ord, det vi nå har funnet ut er at sannsynligheten for at vi kun finner oljereservoar 1 eller kun finner oljereservoar 2 0,4. Det er tolkningen av det uttrykket vi nå har funnet. Så det eneste som gjenstår nå for at argumentet vårt skal være komplett, og vi er ferdig med oppgaven, er å vise et Venn-diagram som illustrerer det faktum at denne og-sannsynligheten her faktisk er null. Så la oss gjøre det. Det siste vi skal gjøre er en oppgave der. Oppgave F, forts. Gjenstår. Det som gjenstår er å vise at denne og-sannsynligheten her, nemlig olje 1 og ikke olje 1, ikke olje 2, og ikke olje 1 og olje 2, at den er null, og det skal vi vise via et Venn-diagram. Så da starter vi med å lage et rektangel som illustrerer hele utfallsrommet omega. Og vi kan gjerne da se på de to begivenhetene her. Og vi kaller den ene, det kaller vi for olje 1, og det andre for olje 2. Så la oss da først se på denne sammensatte begivenheten her, altså denne og-begivenheten der. Da skal vi være inni olje 1 og ikke i olje 2. Altså utenfor 2, men innenfor 1. Så denne her og-begivenheten der, det er altså innenfor 1. Men og samtidig utenfor 2. Og det blir dette området. Så dette her er altså olje i 1 og ikke olje i 2. Så ser vi på denne begivenheten, og den sier at vi skal ha ikke olje i 1, altså vi skal ligge utenfor 1 og samtidig innenfor 2. Og det er jo i dette området her, altså vi skal være utenfor hele eneren, vi skal være utenfor den, men innenfor den her. Og det området er dette her som vi skal gravere, slik at denne her er dette området, som er altså olje i 1 not og olje i 2. Og så kommer det siste avsluttende argumentet, nemlig at dette her er jo en og-sannsynlighet. Altså det er en og-sannsynlighet av to sammensatte begivenheter. Og for at den der skal gi bidrag, så og se, vi ser det at overlappen mellom den røde og den blå akkurat ikke overlapper. Det er ingenting som er både innenfor det røde og innenfor det blå området.
Og derfor så ser vi at dette her faktisk riktig, at osannsynligheten mellom det røde og det blå området null, siden de ikke overlapper. Med andre ord, dette viser at P av den ene sammensatte begivenheten og den andre lik null. Der den ene olje i en og olje, ikke olje i to, og den andre ikke olje i en og olje i to.